Matprat. Slik griller du store stykker. Når vi skal grille store stykker kjøtt som tar mer enn 20 minutter, så bruker vi indirekte varme. Det vil si at kjøttet ikke ligger rett over varmen, men ved siden av. Indirekte grilling, det skjer under lokk. Vi lager to zoner i grillen. En varm zone hvor kullet ligger, og en temperert zone hvor det ikke er kull i det hele tatt. Har du gassgrill, så tenner du halve grillen. Og fordi vi bruker lokk, kan grillen sammenlignes med en stekeovn. Det passer bra når vi skal steke litt større stykker kjøtt som trenger litt ekstra tid for å bli ferdig. Store stykker er for eksempel lammesteik, kalkunfilet, hele fileter eller entrecôte. Når vi griller store stykker, så bruker vi et steiketermometer for å sjekke temperaturen. Da blir det perfekt. Jeg pensler kjøttet med litt olje og drysser på salt og pepper før steiking. Så setter jeg steiketermometeret midt i den tjukkeste delen på kjøttstykket. Har du temperaturmålet på lokket, er grillen klar når det viser 200 grader. Ellers kan du se på grillkullet om det er ferdig. Det skal gløde og være dekket av hvit aske. Vi legger kjøttet på grillristen, men ikke direkte på varmen. Legg på lokket og følg med hele tiden, sånn at det ikke blir for varmt. Det kan være lurt å pensle kjøttet med litt olje mens du griller. Da unngår du at det setter seg fast. Snu ofte, da får du en jevn og fin steikeskorpe. For å justere varmen på grillen, skrur du ventilene opp for å få mer varme, eller igjen for å få lavere varme. Det finnes en tilsvarende ventil under grillen som gir god trekk fra bunnen. Nå har kjøttet fått ønsket temperatur. Hva steiketermometeret viser, det avhenger av hvilken type kjøtt du griller. La det hvile ca. 15 minutter før du skjærer det i skiver. Perfekt saftig grillet entrecôte.